meg skuldret snart på framhaldsskolen i år. Jeg laget tegning i går, for jeg skal lage surfbrett. Han har tydelig lyst til å lage seg surfbrett på sløyden, og får sikkert litt hjelp også av læreren. Etter at forsøksrådet for skoleverket ble nedlagt i 1985, ble midlene til forsøks- og utviklingsarbeid overført til skoledirektørene. Så heretter er det skoledirektøren som sitter med midlene når en skal søke om å få gjennomføre større utviklingsarbeid. Men mye viktig lokalt utviklingsarbeid foregår på den enkelte skole, innenfor de rammene skolen selv rår over, men ved å omdisponere midlene. Kommunen kan også gi litt støtte i form av P-timer. Hva er egentlig forsøks- og utviklingsarbeid i grunnskolen, ekspedisjonssjef Oddvar Vormeland? FoU-arbeid. Det er ved den enkelte skole, i det enkelte klasserom og i nærmiljøet skolen befinner seg i. Her blir initiativet tatt ifra de enkelte ledd i skoleverket og nærmiljøet. Valg av temaer bestemmer de selv. Valg av temaer bestemmer de selv, sier Vormeland, og det er vel nettopp her utfordringene ligger. De forskjellige skolene har ulike problemer å løse. Det er den enkelte skoles oppgave å tenke i litt nye baner for å finne fram til forsøk som gir nye erfaringer til egen skole. På Odda skole i Bøverdalen er de opptatt av å bevare det gamle i lokalkulturen. Vi varte oss nok så tidlig i prosjektet ut et emne som vi bestemte oss for å gå mer grundigere inn på. Og da valgte vi stadnavn i bygda vår. Skulle vi samle og registrere stadnavn, så måtte vi ha store gode kart. Det viste seg egentlig å være litt vanskelig å få til. Men etter en del frem og tilbake så fikk vi i hvert fall store, om ikke så gode kart fra fylkeskartverket på Lillehammer. I en aktivitetsuke dro alle elevene ut på turer etter gamle vassveier og stier for å finne boplasser. Slik utforskning brakte elevene også til ulent og krevende terreng, så det var nødvendig å søke hjelp hos lokalkjente voksne. Elevene oppdaget spennende juv og huler i sitt eget nærmiljø. Akustikken inne i Trollkyrkja er som i en katedral, så blokkfløytetonene er ganske annerledes høytidelige enn inne i klasserommet. En slik opplevelse gir verdifulle følelser av å høre til. Gamle stedsnavn bringer også med seg at interessen vekkes for gamle bruksting. Her kvenne, hun er logget her. Inn på 100 år siden, og har laget til Mora Slålim, slålysmenn som man kaller det. Og hun har gjort sitt hennes telt til kaffetraktoren kom i
i bruk da. En utstilling av gamle håndverksredskaper var en del av arbeidet til elevene ved Tune skole på Eina. Der har de laget en lokal historiebok til skolens 60-årsjubileum. Boka skal kunne brukes på alle klassetrinn, og Toten museum har vært en god og positiv samarbeidspartner. Det er samlet inn stoff fra både aviser og privatfolk. Elevene har særlig vært med på å samle inn stoff om barneleker. Disse gamle tradisjonslekene går også fort i glemmeboka hvis de ikke blir tatt vare på og holdt i hevd. Før historieboka går i trykken, har mye av det innsamlede stoffet vært brukt i undervisningen for å høste erfaringer. Med den sterke vektleggingen av lokalorientert undervisning som vi finner i M85, er arbeidet på Eina et godt eksempel på samarbeidet mellom skole, hjem og museum. Hver kommune har muligheter for å støtte utviklingsarbeid gjennom en omdisponering av de midler som er i systemet. Det blir spørsmål om en prioritering i samråd først og fremst med rektor og med skolestyrekontoret, veiledningstjenesten og skolestyret i vedkommende kommune. På Toso skole i Jevnaker er det kart og kartforståelse som er emnet. Så når skoleklokka på Toso ringer inn, så drar elevene ut for å lære om kart og kompass i nær kontakt med naturen. Dette er nemlig en bingo-orientering. Og nå skal dere sette inn alle de bokstavene som jeg sier. Neste bokstavpar er DG. Hvor vi vil? Hvor vi vil. DG? DG på en rute. Så kommer FI. FI, ja. Så har vi MI. MI, sa du? Ja. Så du det? Ja. Ja. Så er det HO. Det er et bokstavpar. Og når dere finner den, så ringer dere rundt den dere finner her på deres kart. Deres. Har alle forstått oppgaven? Ja. Da kan dere løpe av sted nå. Vi har tenkt at all orienteringsundervisning skal legges til høsten på skolen og over en viss periode for alle klassene. Men før vi starter med det, så vil vi bruke av planleggingstiden til lærerne til et kurs, slik at alle lærerne kjenner opplegget, og de kan også en del teori om det å ta seg fram ute i terrenget. Det er ikke vesentlig at vi lærer idretten orientering, men det vi lærer er jo stort sett kart og kompass. Ja, mer generell karakter. Det er ikke orientering bare, men det er generell bruk av kart og kompass som er målet. Vi rekner med å følge det i hvert fall de første tre årene og se hvordan det går. Det har vi forpliktet oss til overfor skoledirektøren å gjøre. Det vi kanskje ikke kommer inn på her, det er at vi vil se også på hele kartopplæringen i barneskolen. Men det er så langt er vi ikke kommet enda. Ja, orientering er gøy, og på Jørstadmoen skole i Lillehammer er også timeplanen litt annerledes enn vanlig. Der har de virkelig tatt alvorlig mønsterplanens ord om å minske avstanden mellom skolen og samfunnet utenfor. Valgfaget heter praktisk og sosialt arbeid, og bringer elevene ut i arbeidslivet, som her, hvor elevene lærer å prise varer i den lokale forretningen. Prosjektet begynte med at skolen inviterte de eldre i bygda til en fest på samfunnshuset. Femteklassene underholdt, og sjetteklassene serverte. Dermed var kontakten etablert,
og det viste seg at flere eldre i bygda kunne tenke seg å få besøk av skolebarn en gang i uka. Og det er en ordning som er med på å skape en, liksom en bra atmosfære og kontakt i forhold til skolen. Og det er noe vi trenger å satse på, altså, tror jeg. Være litt utadrettet. Jo da, da synes jeg det er veldig koselig. Jeg venter på at de skal komme hjem for hver gang. For jeg har jo alltid slitt å gjøre da, for dem. Og så det at vi kan kose oss litt og prate litt, det synes jeg er hyggelig. Og det tror jeg dere synes også. Mm. Det er nødvendig å komme ut av klasserommet hvis elevene skal få oppleve hvor sammensatt samfunnet vårt er, og erfare hvor viktig det er at alle gjør sin innsats. Her er det post som skal ut til medlemmene i idrettslaget, ark som skal brettes, og konvolutter som skal klistres. Og vaktmesteren får hjelp til å holde idrettshallen ren med svaber og annet utstyr. Det er mange knapper å finne ut av på slikt avansert teknisk utstyr. Skole driver de med storklasseundervisning, og med en hørselsskadd elev i klassen kreves det både ekstra utstyr og ikke minst samarbeid og grundig planlegging av lærergruppa. Vi fikk en storklasse i år fordi at det ble, vi hadde egentlig to tredjeklasser i fjor, og så ble noen forflyttet til en annen skole. Og så ble det igjen 31 elever, og det var veldig vanskelig å vite hvordan vi skulle dele klassen. Foreldrene ville også gjerne at de skulle gå sammen. Det hadde blitt et fint klassesamarbeid i klassene, og vi ville prøve å holde klassen sammen. Det skyldtes også for en stor del at vi hadde plassproblemer, og særlig fikk vi problemer fordi at vi fikk en hørselsskadd elev i klassen og måtte da innrette oss litt spesielt etter henne. Med hensyn til å dempe lyden og til å legge opp teleslyngeanlegg. Gått igjennom, gjort ferdig dette her intervjuet, at vi liksom som en oppsummering da, kunne la den laget en liten avis som de kunne sende hjem til foreldrene, hvor de fikk noen fikk oppgave å lage en reportasje, og noen skrev en lederartikkel, noen lagde intervjuer. Vi kunne bruke noen av de intervjuene vi hadde. Men hei, Bente! Hei! Du har vært på skolen i gang, da? Hei! Har du med noe rart hjemme, eller? Krittstreken. Skal du spennende der? Skoleavis, ja. Det er nettopp hva de holder på med i Søre Ål. Der lager de et informasjonsblad til hjemmene som orienterer om hva som foregår i skolehverdagen. En av foreldrene forteller hvordan det hele begynte. Lærerne ved vår skole hadde i lengre tid et ønske om å få reise til Danmark på en studiereise. Men som kjent så er det kun én planleggingsdag, og de trengte to dager. Og vi fant derfor ut at foreldrene kunne steppe inn og være lærere den ene dagen. Og vi fikk da gjennomført også det prosjektet som vi skulle ha gjennomført. 70 foreldre stilte opp den dagen på skolen og deltok i undervisningen. Og når lærerne kom hjem fra Danmarksturen, så hadde de fått med seg modellen til krittstreken. Derfor er vi også ansvarlige for den. Det er fint at foreldrene er med, men redaksjonsarbeidet er det lærerne som tar seg av. Vi starter opp, vi har ukentlige møter i den fasen som er den mest aktive, og den strekker seg over et par måneder foran hvert nummer, kan jeg tenke meg. Så setter vi ned
emner vi vil ha med denne gangen. Det varierer jo det fra årstid til årstid, eller det følger jo ting som har vært oppe på skolen allikevel. Og så fordeler vi arbeidet og bestemmer hvem vi vil kontakte for å hente stoffer. Det er ikke bare vi som skriver. Vi får innlegg fra veldig mange andre som er knyttet til skolen. Dere skal få med dere en ting før dere går hjem, og det er neste nummer av avisen vår, kontaktavisen, Krittstreken, som vi har fått ferdig i dag. Og husk at her er det en del ting som er verdt å lese, både for dere og for foreldrene. Så når dere kommer hjem, så ta opp den avisen fram, og så ser dere om det er noe dere trenger å vite, informasjon og spennende ting. Og så håper vi at noen av dere og foreldrene skriver noen innlegg til det neste nummeret, slik det er ment å være da. Da blir det en til hver. Og så får dere pakke sammen. For foreldrene så er det, ja, både for elever og foreldre da, er det bra fordi du får vite mer om skolen. Jeg selv da har lest mye der som ikke jeg har visst noen ting om på forhånd. I dette arbeidet med lokalt styrt utviklingsarbeid spiller også skoledirektøren en rolle, ikke bare ved å gi midler som blir tilført fra statlig hold, men også når det gjelder å ha oversikt, ta initiativ til kontakt, bygge opp et nettverk innen sin region og være veileder i det lokalt styrte utviklingsarbeid. På Redalen lager elevene ikke surfebrett på sløyden, men langleik. Så de er med på å føre langleikstradisjonen videre til nye generasjoner. Med 3000 kroner fra skoledirektøren, 20 P-timer fra kommunen og entusiastiske lærere var det bare å sette i gang. Når det gjaldt den musikalske siden, så var det nødvendig å hente inn hjelp utenfor skolen, slik at elevene kunne spille og øve i smågrupper. Det å bygge en langleik er et nøyaktighetsarbeid som krever full innsats og samarbeid. Men moro er det. Og fine ble de. Hør på den klangen. Samarbeid mellom skole og museum er stikkord som vi ofte støter på i mønsterplanen. Museene er nesten utømmelige kilder som det bare er å øse av. Kanskje forbinder vi fremdeles museene med støvete utstillinger som bare er til å se på. Men da er det på tide å besøke et levende museum. Åretta skole i Lillehammer skal ta fatt på våronna på Maihaugen.
at her var det bare jenta som drev på her. Guttene drev på nede på Bjørnstad. Her på Øygarden var det fullt av kvinnfolk. Og vi sleit, og vi drog, og vi plukket stein og trillet nedover bakken i Trillebår. Det var delvis nok så dramatisk. Og vi holdt på å ferre av gårde, sant? Det var fryktelig tungt, og vi skulle vise at det her klarte vi. Vi var sterke og like flinke som guttene var. Det var vi nesten, og i løpet av den første dagen vi plukket steiner, da, så sa jeg til de jentene at den åkeren må få et navn. Og det kom, åkeren har jo navn, sant? Storåkeren og grønnåkeren og... Jeg vet ikke hva det er med helt for noe annet sånne åkere. Men i hvert fall så kom vi fram til at Kjerringåkeren og ikke noe annet skulle den åkeren helt. Så her heter det altså Kjerringåkeren, og han var til reinplukket på stein i fjor. Det var ikke en flis her. Og så kommer Leif og Pløye, ikke sant, i fjor høst, og så har han veltet opp store mengder med stein. Så det er vel det første vi må gjøre, Leif, det er å plukke stein. Når undervisningen legges til museet, er museumspedagogene til stor hjelp. Vi har planlagt å ha, i hvert fall først og fremst bygg, noe erter, helst i blandkorn, litt havre, lin og poteter. Og muligens da noe neper. Det er jo ikke så store disper nå, det var det jo heller ikke i gamle dager, så det er noe begrenset. Men hva jeg har lyst til å fortelle, det er at vi har fått fra Landbrukshøyskolen en del gamle bygg, eller kornsorter, som vi skal prøve å formere her. Det var bare 100 gram av hvert av disse gamle kornsortene, så vi nå så det på et lite stykke, og prøve å formere så vi har eget såkorn av en del kjente kornsorter fra gamle dager. Blant annet såkbygg, mjøsbygg, trysselbygg, er de tre byggsorter vi har fått. Jo da, sjetteklassingene skal både så og høste, så prosjektet følger elevene over i ungdomsskolen. Det må legges mye arbeid ned i å prioritere utviklingsoppgaver. Det må gjøres en forsvarlig og i tid planlegging fra skolens side, i samråd med veiledningstjenesten, skolesjef og andre instanser i kommunen, eventuelt lokalmiljø og skoledirektøren. Og en må legge opp en finansieringsplan, hvor tar en ressursene, hva er grunnlaget for å søke om midler fra statlig hold gjennom skoledirektøren, slik at en får en best mulig prosjektplan. Det trengs også for å kunne prioritere fra skoledirektørens side den del han har av midler for å kunne gi til skoler, som da på forhånd har brukt de muligheter den har, men må ha ekstra midler for å gjennomføre de opplegg de har blitt enige om. Jeg skal sove på en natt, når jeg blir ferdig på Framhalsskolen, da går når vattnet blir varmt, da har jeg brettet mitt klart, ja! Det er altså på den enkelte skole at ideene må klekkes ut og arbeidet begynne. Det er egne behov og eget miljø som er utgangspunktet for en bedre undervisning, som også kan skape samhørighet og engasjement i nærmiljøet. For å sette søkelyset på hva lokalstyrt utviklingsarbeid er, hvorfor det er nyttig og hvordan vi kan ta fatt, så har vi sett noen eksempler på det som foregår i Oppland fylke. I grunnen kan vi si det så enkelt som dette. Planmessig og målbevist arbeid for å bedre undervisningen for barna våre er verdifullt utviklingsarbeid. Ja.